millioner i N75 uten å ha peiling på hest. Bare husk å spille før klokken tre. Lynfoto, ikke som hjelper deg å vinne. Flying Wild Alaska en helt ny serie som kommer på Discovery Channel. I love this plane. På discoverychannel.no kan du nå se spennende klipp fra serien om vi kjenner med Tweedo-familien, et private flyselskap, Era Alaska. Har du lyst på litt luft under vingene selv?